Da er vi inne fra rett før finalen her på Marine Teknisk Senter, og da er det da på Kapitalsenteret som skal være med og kjempe mot båter her resten av landet. Store sektorer og alt sammen. Kanskje, eller kanskje det er Tormod? Nei. Da har vi en elev her som var med på å bygge båten. Er du som har bygd den, eller? Ja. Ja, kommer du til vind, eller? Nei. Tror du ikke det? Jeg kjente å klare kvallen, tror jeg. Ja, med båten her. Ja, det er vel 8 poeng opp til nummer 2, tror jeg. Så det er 10 poeng opp til den som leder. Så det skal godt gjøres å nå helt til topps. Men en hederlig tredjeplass blir det kanskje. Satser vi på. Dere kommer til å satse så. Vi skal i alle fall slå på, vet du. Dere tror det, ja. Ja, beste byen er målet. Det får vi se på. Det får vi se på. Fellesstarten vår, helt likt, så er det første mann inn. Så er det en quiz etterpå, mellom vinnerlagene, finalelagene mine. Og da hever vi havbunnen her opp til tørt nivå. Så gruppene som kan gjøre seg klar og stille seg opp i hver sin bane. Der er Daniel som videregående med 5,5 poeng. Skjer du ikke her?
Opp et spørsmål. Dere skriver ned et svar på tavla deres. Er det svaralternativer, så leser jeg svaralternativer. Det er noen svaralternativer. Så når jeg sier fra, så snur dere tavla mot juryen. Så ser dere hva det er. Hvor stor del av jorda er dekket med hav? A. 60%, B. 70%, eller C. 80%? Altså, hvor stor del av jorda er dekket av hav? A. 60%, B. 70%, C. ca. 80%. Da kan alle snu tavlene sine. Riktig svar er altså... Skal vi ta riktig svar, eller? B. 70%.
Spørsmål nummer to. Hvor mye av all godstransport i verden foregår til havs? Benevning tonnkilometer. Altså, hvor mye av all godstransport i verden foregår til havs? A. Cirka 50%. B. Cirka 75%. Eller C. Cirka 90%. Jeg gjentar spørsmålet. Hvor mye av all godstransport i verden foregår til havs? A. Cirka 50%. B. Cirka 75%. Eller C. Cirka 90%. Vi snur tavlen om 5, 4, 3, 2, 1. Snu tavlene. Riktig svar er altså C, cirka 90%. Spørsmål nummer tre. Hvor stor er den norske flåten målt i lastekapasitet? A. Norge har den største flåten i verden. B. Norge har den femte største flåten i verden. Eller C. Norge har den tiende største flåten i verden. Altså, hvor stor er den norske flåten målt i lastekapasitet? Norge har den største flåten i verden. Norge har den femte største flåten i verden. Eller Norge har den tiende største flåten i verden. Vi snur om 5, 4, 3, 2, 1, og vi snur. Riktig svar er B. Norge har den femte største flåten i hele verden. Er litt større applaus for det. Både for flåten og for quizen. Spørsmål nummer fire. Hvor mange skip kantrer årlig langs norskekysten? A. Er det mellom 0 og 5? B. Er det mellom 5 og 10? Eller C. Er det mellom 10 og 15? Altså, hvor mange skip kantrer årlig langs norskekysten? A. 0-5. B. 5-10. C. 10-15. Vi snur om 5, 4, 3, 2, 1. Snu. Riktig svar er altså B. Mellom 5 og 10 skip kantrer årlig langs norskekysten.